Da har jeg fått besøk i studio av en operasjef. Velkommen, Line Lønning-Andresen. Takk. Og så har vi Jan Terje Sager, som har titel musiker. Jo, takk. Hva har dere to til felles i dag? Du, vi vært så heldige for å komme hit og fortelle om en veldig bra, fantastisk konsert som skal foregå i Kristiansund i morgen. Ja. Og da snakker vi om lørdag, og det vår kauk. Jeg hørte ordet kauking en gang. Det betyr vel å rope høyt, eller? Ja. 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 Om det ikke blir roping, så blir det i hvert fall veldig mye flott musikk og sang. I morgen så blir det beste av nordmørsk kultur presentert på scenen i festiviteten. De beste artisterne, og bredden enorm. Det alt fra Steip, Santja, Kristiansunds nye up-and-coming rockeband, til Henning Sommero, og vi har selvfølgelig kystfolket som Jan Terje vil fortelle mer om, og vi skal ha opera. Det Tomrefjordens store sønn med den store stemmen, Halvard Djupvik, som sammen med sin kone, operasangeren Stephanie Lippert. Og selvfølgelig som en rød tråd gjennom det hele, så vil operaen Sinfonetta spille sammen med de her artisterne. Det betyr at du får solid backup, Jan Terje? Det blir fantastisk. Det blir kjempeartig. Ja. Du sier til Elif i Tinskrav at det hørtes ut som Star Wars. Ja, han var flink til å stjæle sitat og vride dem litt. Men nei da, jo, det, med fare for litt nerd alert, så liker jeg Star Wars. Og jeg liker John Williams sin filmmusikk. Mm. Så det var litt sånn, vi hadde øving i går med Sinfonietta. Det var litt sånn vib, altså. Det var sånn kronisk gåsehud der, altså. Ja. Og du skal, eller dere skal fremføre to nye sanger også, er det sånn å forstå? To nye låter fra oss, ja. Mm, som ikke er innspilt på noe medium enda. Så det skal bli spennende. Mm. Linne, det ikke for stor variasjon i det her da? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror folk kommer til å sitte igjen med en opplevelse at, og bli veldig stolt over hvor mange flinke artister vi har. Og sånn som Odin skal jo fremføre Strengedansen, som han... Frode sin. Ja. Og Brynjar Taklor fra El Cuero kommer med en ny låt, eller Svitte som man kaller det, men en ny låt. Og for oss, i hvert fall for operaen sin del, så synes vi det veldig kjekt å gå litt sånn utover den sjangeren vi normalt holder på med, og spesielt for musikere av oss. Det kjekt å møte andre flinke, dyktige musikere, sangere. Og vi skal jo være et kraftsenter for kultur her på Nordmøre, så vi veldig glad å få være med. Det jo Propper Produksjoner som arrangør, med god hjelp fra oss, men som sagt, vi skal være kraftsenter, og viktig for oss å samarbeide med andre, og komme, ja, flott for musikerne også, få spille andre sjanger enn det klassiske, da. Det blir jo en del klassiske også, men... Ja. Så slutten av mai i et vanlig operaår, det litt roligere med tanke på arrangement fra dere, så de gjør noe nytt nå. Ja, ta en del faktisk av operaens sommerfestdag, altså vi dro i gang i fjor for første gang, så det egentlig ikke rolig til oss. Vi hadde jo en veldig koselig, fin konsert på Dødland i går, med Halvard Djupvik som sang Fresvik og Tåb. Det var veldig koselig, jeg var der selv. Da. Ja, det var fullt hus. Det har aldri vært så mange oppe på loftet. Det var over 90 stykker. Og så tenkte jeg, hvis jeg bare får lov å nevne, vi har en gitarkonsert i morgen klokka 2 i festiviteten. Og da det gitarelever fra kulturskolen, veldig dyktige gitarelever, som skal få lov til å spille sammen med hele operaen Sinfonetta. Og så har vi holder jo på å forberede oss til syver. Så det jo syverdag i bestemors hage, så alle barnefamilier er hjertelig velkommen der. Det vil bli
ansiktsmaling, rebusløp, fiskedam, masse aktiviteter som foregår, og forhåpentligvis så får man kanskje møte noen av de nye syverkarakterene også. Så det en aktiv helg her i Kristiansund. Mm. Men kronen på verket blir jo da vårkauk. Klokka 8 i morgen i fasiliteten. Mm. Bra, den aner med vårkauk. Det siste vil ha blitt et helt annet show. Jeg velger å overhøre deg. Ja, men Jan Terje, det at du får høre musikken din med litt, ja, det ikke rett å si det ekstra oppbakking, men et skikkelig sinfonietta, vil det påvirke musikken du lager fremover? Kunne du tenkt deg å ha et slikt album? Med? Ja, absolutt. Men nei, det vil vel ikke påvirke måten man skriver låter på, tror jeg. Nei. Men for det jo noe som skjer med en som skriver låter og en som arrangerer ut for symfonietta. Det jo to separate ting. Mm. Så det jo alt, men det jo helt fantastisk å ha skrevet en låt, og så blir det laget arrangement for symfonietta, og så står du og spiller den låta du har laget på gutterommet i Gåsøyene, sammen med symfoniettaen. Det var helt... Det var helt magisk. Ja. Line, hvor stor er symfonietten? Hvor mange er det egentlig? Det 13 musikere, og de har på en måte delte stillingen. De jobber som utøvende musikere i operan symfonietta, og så er mange av dem lærere på kulturskolen. Mm. Mm. Så det jo en kjemperessurs. Det vi har en drøm om, sant, ja, Kor Kringkastingsorkestret, jo rundt og spiller jo med store nasjonale artister, og i morgen på Vårkauk så blir det på en måte en miniversjon av KORK. Det symfoniettene som det beste som Nordmøre har å by på. Men jobber du aktivt for å få KORK til byen? Nei, vi har vår egen KORK her, så vi jobber aktivt aktiv for å få bruke symfoniettene, og gjerne at de får spille for et litt annet publikum enn kanskje tradisjonelt vi har under operafestukene, og det litt av kongstanket til operan for hvorfor vi med på ta. Og det fantastiske musikere, sånn har jeg hørt dem i går. Ja. Så du skal gå motsatt ved da, Jan Terje, du skal begynne med litt klassisk nå. Ja da, jeg skal bli med i symfonietten. Ja, det vi håper, vet du, jo at de sjangerene, vi håper jo at noen skal bli veldig glad i opera etter den konserten her, noen som kanskje ikke håper jo å dra litt annet publikum enn vi tradisjonelt gjør, og så kommer det jo en del operapublikum som helt sikkert på å bli veldig begeistret for kystfolket, og Steips og Odin og El Cuero, at man blir glad i hverandre, ja, at vi svømmer med hverandres energi. Ja, kanskje ta helt av noe, men og det var jo på en måte, ideen bak var jo, det var jo cirka for et år siden, var ikke det? Mm. Det var i fjor under operans sommerfestdag at Jan Terje og Kyrre Sætran for kystfolket sammen med Hege Holten, altså og fastningmiljøet, og operan, satt og drodlet på hvordan vi, eller satt og snakket om hvor mye flott man har av artister og kultur her på Nordmøre, og det var så kjekt å få visst fram det i en eneste stor flott konsert. Snakk vel først om å ha en julekonsert, men det var ikke mulig, men nå ser vi resultatet av den. Så var vi jo så heldige at propper da tok på seg å være arrangør. Og så er det jo litt sånn at nå jo nordmøringen ingen litt sånn vinterdvale, selv om våren har kommet med tanke på sykehussaken, med tanke på politimester og LOs og sånne ting. Og oljebransjen og, som i nedgang, og da tenker vi vel at da er det jo... Da må vi hegne om det som det vi har da, som fine folk som spiller fin musikk. Ja, vi trenger litt lys i hverdagen, ingen tvil om det. Og da venter vi oss på en opera fra deg, Jan Terje, etter hvert. Det blir spennende. Ja, da jeg glemmer det. Ja. Men til slutt, Lina, det låter opp at det kan bli en tradisjon. Du, det er litt sånn i operan, når vi har gjort en ting, og gjort en gang til, så blir det veldig fort en tradisjon. Men vi får se. Men det jeg helt sikker på er jo at vi skal fortsette å samarbeide med, på tvers av sjangere. Vi skal ut og samarbeide med andre og vise frem den flotte kulturen, sangen. Mm. Og jeg vil bare si opera, vet du, det var jo fortidens popmusikk, så ja. Ja, det var noen år siden.
Ja. Alt relativt. Alt relativt, ja. Sånn det. Til slutt, Jan Terje, kunne du tenkt å ha gjort noe mer sammen med operan I fremtiden? Ja, ja, selvfølgelig. Absolutt. Men vi har vel kanskje pratet litt om det allerede, men hvem vet? Hva kan du si om det? Nei. Nei. Men det kan jo være en spire til noe. Ting på gang, ting på kanskje. Gang. Det høres bra ut. Ok, lykke til med Vårkauk I festiviteten. Det starter altså på lørdag klokka 19, hva du sa? 20.00. Mm. Og mitt standard spørsmål om folk som har barnevakt, hvor lenge må de bestille barnevakt, cirka? Nei, mellom en og en halv time. Vi har jo ikke kjørt gjennom hele programmet, vet du. Det blir jo en store prøven I dag. Okay. Men de skal greie seg og betale barnevakta litt under to timer. Litt under to timer. Ja, går ikke over to. Ja. Ja. Så par hundre I barnevakt. Par hundre. Ja, det var billig barnevakt. Ja. Lykke til begge to. Takk for at du kom. Takk for at vi kom.